God morgen! God morgen! Eller god formiddag, eller hva man skal kalle det. Klokka er litt over 12. Jeg er på vei på jobb. Jeg skal ut og kjøpe bursdaggave. Og etterpå så må jeg opp på sykehuset og ta blodprøve, og det gleder jeg meg ikke til. Nei. Men nå har du spist, da. Ja, men det skulle jeg... Det sto ikke noe om at du måtte ta blod... Ikke så vidt jeg kan huske. Nei, ok. Men kan hende de spørte deg om du har spist? Ja, ok, så kan det... Eller hvordan å si ifra? Ja, at du liksom... Jeg regner jo med det at når jeg kommer da, liksom... Ja, si at vi er der oppe halv tre, kvart på tre da. Ja. Så regner jeg jo med at de skjønner at jeg har spist i dag. Jo, jo. Men det er liksom... Altså, det er bare å si det, for at ofte så skal du jo ta disse... Så skal du ta de blodprøvene fastene. Men da pleier det å stå ganske tydelig. Ja, men på det arket der det sto alle blodprøvene jeg skulle ta, eller på det brevet jeg fikk fra sykehuset? Brevet. Ja. Jeg skal lese gjennom en gang til, da. Ja. For jeg har det jo med meg, fordi at jeg må jo gi det til dem, for de må jo se hva de skal teste, alt jeg på å si. Ja. Det var en hel liste, og det husker ikke jeg, og det er bare forkortelser, så jeg vet ikke hva det betyr heller. Nei, for det pleier å stå ganske tydelig i hvert fall, hvis det er sånn at du skal ta de prøvene fastene. Ok. Ja, nei, men da skal jeg skal lese gjennom en gang til, for at jeg leste ikke akkurat det arket med blodprøvene. Jeg leste ikke sånn kjempenøye, fordi at jeg ble litt sånn stressa. Fordi du trodde det var operasjon? Ja, litt på grunn av at jeg trodde det var operasjon, men også fordi jeg måtte ta blodprøve. Ok. Da blir jeg litt stressa. Det er ikke det at ikke jeg gjør det, jeg bare blir stressa for at jeg liker det ikke. Nei, men ingen som liker å ta blodprøve? Nei. Tror du? Men det er noen som liksom ikke bryr seg om det, holdt jeg på å si, at som ikke har noen problemer med det. Jeg var sånn før. Ja, men du har jo blitt stikket nok inn når du har ligget på sykehuset, at det... Altså, jeg lå fem og en halv uke på sykehuset, og de stakk meg hver dag. Så da begynte jeg å bry meg. Og jeg trodde du mente omvendt, ja. At du liksom har kommet over, da. Å nei. Jeg brydde meg ikke om det før. Åh. Da var det liksom sånn blodprøve, ja, ta blodprøve. Likte det jo, så forstod jeg ikke, men det gjorde meg ikke noe. Og så ble jeg så mye stikkende jeg lå på sykehuset, og da ble det sånn... Fordi at blodårene mine begynte å bli sånn, hello, hver gang de skulle stikkende. Så de der var stakka. Altså, det gjorde de jo ikke da, for det er ikke fysisk mulig, men skjønner jeg mener. Det ble vanskelig å stikke det? Ja, de sleit med å finne, så jeg fikk jo så svære blodmerker og sånn, fordi at blodmerker faktisk var blåmerker. Fordi de der var... De sprakk blodårene mine. Så jeg så ut som en sånn mørbank på armene. Og dette er en sånn typisk skrekkhistorie som man kanskje ikke skal dele med folk, da. Det er da ikke noe problem. Det er mange som opplever det. Ja da, men det er jo ikke sikkert alle synes det er kjempekul, liksom er sånn... Nei, men liksom... Vær forsiktig. Neida, det er ikke det. Det er jo ikke akkurat noe jeg kunne gjøre noe med. Det er jo de som tar blodprøvene som... Og det var ikke noe de kunne gjøre noe med heller. Det var bare det at armene mine var veldig lei. De begynte å snakke om de kunne få lov til å ta blodprøver av føttene mine og sånn. Jeg bare, nope! Nei, det høres fælt ut. For det var der de ville sette den venefloden nå til slutt. Så ville de egentlig sette den på foten min. Ja. Fordi han tettet seg i hendene mine. Mm. Og jeg bare, nope! Jeg går heller og bytter hver dag enn at du skal sette den i foten min, takk. Ja, altså, jeg syntes jo det var ekkelt nok å ha den i handen, men det var jo fordi at jeg forestilte meg at det de setter inn i handen er... Nål? Nei, altså, jeg trodde ikke det var en nål, men jeg trodde det var hardt sånn at det ikke gikk an å bøye. Så jeg var jo heldig oppvist om at hvis jeg skulle på en måte prøve å reise meg på senga eller noe sånt noe, da. Mm. At den kom... Hvis jeg liksom bøyde handen og sånn, så kom den til å brekke. Altså, jeg vet ikke helt, men jeg hadde aldri ligget på sykehuset før, jeg. Vi visste akkurat hvordan det fungerte, til du visste. Har nå sittet utenfor ryggesenteret i 20 minutter eller noe sånt, og sjekket Instagram stories. Så nå må jeg gå inn og så begynne å finne denne bursdaggaven jeg skal finne. Jeg vet ikke hvorfor jeg sitter her, jeg har bare tullet det, men jeg ble drevet med på Instagram stories, kan man ikke si. Så da skal jeg gå inn og se hva jeg finner. Som i esken som gruskula, hold ut tennene dine. Ok, da kan du åpne. Oi! Det er smørkniver! Og det står navnet deres på dem også. Kult! Og så har dere da også smørkniver til senere som dere kan bruke fra selskap og sånn, ikke sant? Ja. Men som det står navnet deres på. Tusen takk! Alt er kult når det kan stå navnet på. Jeg vet ikke om vi kommer til å ha noen som skal smøre smør på i bryllupet. Nei,
Nej, men då har du det en annan gång. Vi kan gå och lägga nu, vi tar lite. Nej, jag bara... Nej, men jag huskar precis, vad ska vi ha på middag? Jag tror... Nej, för det är ju laxen och sånt typ. Jag vet inte, jag fick för mig att du skulle ha, men det tror jag var för att det är en stund sedan jag beställde det, skjønner. Ja, ja. Det har brukt lite tid att komma, men jag tänkte att hvis det var något som vi skulle ha rundstycker till, men alltså uansett så är det, det är ju namnet delt på dem. Så ja, altså, uansett, uansett, det var jättefina. Tack. Så. Kanske något på desserten vi kunde brukt den till. Väldigt glad för att jag har fått, det, eller... köpt, vad ska man kalla det? Det som är att Amnesty International har nu en sån kampanj att du kan köpa såna armband som är regnbågsfärger. Du stöttar då saken. Du stöttar dem med 200 kronor så får du armbandet. Ja. Du ger 200 kronor så får du ett sånt armband som tack och på det så står det att älska är en mänsklighet. Och så är det regnbågsfärger. Och jag har det brevet som följde med här. Hvis du går in på amnesty.no så kan du läsa mer om den kampanjen. Men det är då att stötta, den går till jag läser vad som står här, jag säger inte säger någon fel. Amnesty arbetar för mänskligheterna över hela världen. En central del av detta arbete är bättre beskyttelse av LHBT-personers rättigheter nationellt och internationellt. Så det är en väldigt bra sak, så jag och Pia har gett 200 kronor var och har då fått ett sånt armband som jag syns är väldigt fint. Och det passar många olika för det har en sån här grej som du kan stramma här och sånt. Något som jag syns är väldigt fint. Men tillbaka till sminka här. Måste säga jag blev fin alltså. Men excuse the red face. Men det är varmt här. Det är varmt här. Och så kan vi inte ha upp vindu fördi vi filmer. Så och nu är vi liksom mitt i jag hoppas i den värsta trafiktiden, men det var inte en enaste bil utanför, men vi är mitt i den värsta trafiktiden så det kommer bilar förbi här hela tiden och det förstyrrar filmingen lite. Så därför så är jag väldigt röd, men då bara matchar den översta delen av regnbågen jag har i ansiktet. Så det gör inte något. Så jag bara. Mens vi var i Fjellbacka så la jeg inn en bestilling på holdbart.no. Jeg var egentlig inne for å sjekke om de hadde noe solkrem, men det hadde de ikke. Men jeg fant litt annet største, vet du. Så jeg tenkte jeg skulle få hentet. Ja, for holdbart, det er jo den som har butikk ute i Vestby. Ja. Ja. For jeg sjekket på Havarist nå, men de hadde ikke der ellers. Så jeg har en sånn eske jeg klarer ikke å løpe den så høyt. Men jeg tenkte jo det at jeg kunne vise dere. Det er et par gaver oppi her, det får jeg ikke vise dem. Hva la vi på onsdag? Nå på onsdag? Ja. Favorittene? Nei. Jeg husker ikke. Er det med juli? Kommer med en lapp. Takk for at du handler hos oss. Er med å redusere matsvinn i Norge. Det kommer godt pappa inn med sånne papp. Jeg vet ikke hva det her heter, men pappark. Første jeg har kjøpt er en grønn konditorfarge. Gøy. Fra Doktor? Doktor Øtker. Så har jeg kjøpt meg en pose med sånn tynn spagetti. Det har vel et navn. Capelli D'Angelo? Nei. De fleste ting har et navn. Divella. Hvem vet? Så kommer det da et par ting her som er gaver som ikke jeg kan ta opp av esken. Mens vi filmer. Og så har jeg kjøpt noe som vi skal ha med i en taste-test. Porto Bay popcorn. Glutenfri. Unnskyld at jeg nå må stikke av, for at jeg hører at det koker på det her. Ja. Det er tre smaker. Det er sweet and salty. Chili og lime. Og sea-salted. Lightly sea-salted. Så det skal vi ha med i en taste-test. Jeg vet ikke når neste taste-testen kommer, men da skal vi ha med dem, tenkte jeg. Og så skal Petter få resten av den greia. Alt som det står chili på, gi til Petter. Og så har jeg også da tre ting oppi her som er gave, som jeg ikke kommer til å vise fram for tilfelle de som skal ha det ser på vloggen. Ok, det er gaver til ungene, men altså... Så de ser ikke på vloggen, men når man er sånn små barn, så vil man jo ikke at foreldre skal vite hva de får i gave heller, for det er jo de som får gleden av det, først og fremst. Er ikke det riktig måte å tenke på, Guro? Jo. Jo. Dette gelé-greiene kommer til å ta tid,
For det trenger 2 timer å stivne før vi kan ta opp i neste lag. Så dette kommer til å være et sånt flerdagsprosjekt. For vi har jo nå fortsatt 4 igjen. Vi skal lage den grønne nå. Så jeg må gjøre noe sånn løpet av kvelden. Men vi blir ikke ferdig. Vi lager dem i vinglass. Og jeg har jo vinglassene mine i denne pappesken. Så vi setter hele pappesken inn i kjøleskapet. Som egentlig var veldig lurt, Guro. Der var du lur. Ja, strålende geni. Ja. La oss nå ikke ta helt av, da. Jeg sa ingenting om geni. Jeg sa du var lur. NASA neste. Nei, vent. Mensa heter det kanskje. Det er for sånn den muligheten. Ja, for NASA, det er de som... Reiser til space, det. Ja. Ja, men jeg kan være med der også. Ja, ja. Slå deg løs. Malene har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Amnesty International har nå en sånn kampanje på hjemmesiden si, at hvis du støtter dem med 200 kroner, så får du tilsendt et «Å elske er en menneskerett» armbånd. Jeg og Guro har støttet dem, så vi har fått et armbånd hver vi fikk i posten i dag. Vi linker nettsiden deres under her, til der dere kan lese mer om det og støtte dere også hvis dere ønsker det. For jeg synes det er viktig å gjøre det. Pluss at armbåndet er jo utrolig fint. Det var sånn veldig fint. Jeg har også en grønn strek her og en grønn strek der. Alle fargene gikk veldig lett av unntatt den grønne. Ja. Så grønn contour har jeg i dag da. Ja, ja, men det er så fint så. Hvorfor ikke? Petter har lagd indisk kylling til middag i dag. Så indisk saus, er det en sånn tikka masala saus? Nam. Så kjøpte jeg hel kylling på halv pris her om dagen, som var nedsatt på grunn av dato, så den har den stekt. Og så har vi lagd ris i riskokeren. Petter og jeg har for å ta en liten runde på, hva skal vi kalle det? Bryllupsbilde, lokasjon, safari. For det er en sånn ting man gjør. Vi skal jo i møte med fotografen Ina. På mandag, møte og møteproblem. Vi skal spise middag sammen. Og da så kunne jeg tenke meg å liksom, eller vi kunne tenke oss, må begynne å bli vant til å si det, og ha en liten peiling og en liten idé om hvor vi har lyst til å ta de forskjellige bryllupsbildene. For vi må jo ha en backup-plan til før det regner også. Man vet aldri, det er oktober, det kan plutselig bli regn. Jeg har et håp om at siden sommeren er litt sent i gang i år, så varer den litt lenger. Sånn at det blir litt sånn sommervær på dagen vår også. Men hvis ikke det blir det, hvis det blir regn, så må vi ha en backup-plan. Så nå skal vi ut til kirken først for å se, for vi har sett oss ut et sted der som vi kunne ta bildene, så vi skal bare ut og se en gang til på det. Og så ser vi litt andre steder også. Her er et av alternativene. Det er en sånn park, eller hva jeg skal kalle det, tvers over for kirken. Så jeg likte den inngangen her. Selvfølgelig, vi måtte liksom ikke fått med det skiltet eller byggeplassen bak der. Men akkurat den liksom inngangspartiet var fint. Eller hvis man liksom bare står foran den muren her, og tar liksom innover sånn, så er det også veldig fint. Det er veldig fine områder her. Nå er det jo selvfølgelig i oktober, så mye av de trærne her vil jo ikke ha blader. Så det er jo litt synd, for ellers er det veldig fint sånn, når det er grønt og sånn. Men det er ulempen med å gifte det i oktober da. Da har bladene begynt å falle. Da har vi vært litt forskjellige steder. Vi var ute i Rygge, sånn som dere så ved kirken. Og jeg må virkelig si at det er det beste. Jeg synes faktisk det er det beste alternativet vi har hittil. Fordi vi var også ute på Støttvik Hotell, og det kommer så an på været. Fordi der kan det blåse masse, det kan blåse sånn at det spruter vann, det kan være mye folk, altså det er så mye som på en måte, hva skal jeg si, det kommer så an på da, der ute. Pluss at det er liksom, det tar litt tid å kjøre dit, og sånne ting. Og så var vi en tur i Nesparken, og det som er med Nesparken er at det er veldig fint der, men jeg har ikke så veldig lyst til å gå så langt i brudekjolen for å ta bildene. Og i Nesparken så får man ikke kjørt, man må liksom stoppe på en parkeringsplass, og så må man gå innover. Og man må gå, ikke et stykke, men altså man må gå
litt mer enn det jeg tror jeg er komfortabel med i kjolen, for jeg har ikke lyst til at, på en måte, jeg vet ikke, jeg vet det høres rart ut, men jeg har ikke lyst til å gå så langt i kjolen, da. Pluss at på en lørdager så pleier det å være enten turneringer eller svømming og sånn i den hallen, så det kan være vanskelig å få parkering, så det er så mye som spiller inn sånn, da. Så hittil så er jeg faktisk ute ved Rygge kirke det beste alternativet vi har, så vi får se hva som skjer. Jeg sitter og koser meg med litt Brooklyn Nine-Nine, mens jeg driver og venter på å fortsette med geléen. Jeg har nå fått tatt på to lag siden Guro dro, tror jeg. Jeg tror det har blitt to lag. Ja, for jeg har to igjen, ja. That makes sense. Men nå er klokka 11:55, og Guro hadde lyst til å begynne å redigere vloggen, så derfor så avslutter jeg. Tusen takk for i dag. Ha en fin dag i morgen, og så snakkes vi. Jeg og Petter har nå prøvd å finne noe gratis redigeringsprogram, men vi fant ikke noen jeg likte. Vi fant ett som så ålreit ut, men det krasjet hver gang jeg prøvde å redigere med det. Så da blåste vi det, for å si det sånn. Sånn at jeg vet det at på vloggen vi la ut i dag, så er det et sånn vannmerke nederst på høyre siden vel, hvor det står edited by Power Director. Og det er bare fordi at akkurat nå så har jeg gratisversjonen av det, av den nyeste versjonen av redigeringsprogrammet jeg brukte før på den gamle PC-en min. Men det programmet, det funker ikke i det passer ikke fint sammen med Windows 10, så jeg kunne ikke bruke den samme versjonen igjen. Og den nyeste versjonen koster penger, så akkurat nå så har jeg bare lastet ned gratisversjonen, og så skal jeg kjøpe fullversjonen etter hvert. Jeg har bare ikke fått gjort det akkurat nå. Så en liten stund fremover så vil det være det vannmerket. Men det betyr ikke noe annet enn at jeg bare redigerer på gratisversjonen inntil videre. Men nå skal jeg begynne å redigere vloggen, for klokka er 12:30 faktisk. Det er den, 12:30. Så tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.